Nå var du, Øyvind, borte på sjokoladekaken i kantinen her før kampen. Var det særlig smart? Jeg føler vel at det er det som vipper det her i vår favør. Begge vi har en brownie inne. Ingen av de vi stod over bevisst for å være lette og fine i kroppen også. Ingen god taktikk. Vi får se, vi er klare altså. De blå begynner. Ja, Frode Olsen, noen har en brownie inne. Andre har faktisk opp til.